Klimakrisen er den viktigste utfordringen vi har i vår tid. De politiske partiene må sørge for at det blir enklere å leve miljøvennlig enn det i dag. Togene og bussene må gå oftere og fortere. Vi er nødt til å produsere mer fornybar energi og legge om kursen til et lavutslippssamfunn. For et lite land i en globalisert økonomi er skole, høyere utdanning og forskning det viktigste å satse på. Venstre vil ha en god offentlig skole som har ambisjoner for alle elever. Dette krever flere og bedre lærere. Venstre vil gi alle lærere faglig påfyll gjennom systematisk videreutdanning, og vi vil rekruttere flere lærere for å møte framtidens lærermangel. Venstre vil ha mer velferd i kommunene. Altfor mange opplever at de blir kasteballer i systemet eller blir stående i kø i helsevesenet. Vi vil gi mer behandling i folks nærmiljø og økt verdighet for den enkelte. Mange oppgaver kan desentraliseres til kommunene. For å få til det trenger vi større og mer robuste kommuner som sikrer din velferd. Stem på kunnskap, velferd og miljø. Stem Venstre. Godt valg.